is wrong with my baby's feet? Absolutely nothing. Spend my money on other women. Yeah. I ain't gonna quit it. It feels too good. Yes, er vi kommet tilbake? Kom igjen. Bonus! Bonus. Vi har litt smak i kjeften, vi må få vekk. Og så hadde vi tilfelligvis noen energidrikker som få av oss har prøvd. Jeg har ikke prøvd noen av disse her. Jeg har prøvd den svarte kult, men det har ikke smakt. Det er rett og slett det som han sa, kult og kult cola. Jeg har prøvd kult cola. Da begynner vi med den. Jeg har ikke smakt noen av dette her. Fy da, katt. Den bråker litt. Den lukter cola. Det er jo en... fin ting. Den ser ut som cola. Bruser som cola. Ja. Fargen begynner å bli ganske bratt her. Så det er vel ikke noe mer å si om det, egentlig. Lukter den som cola? Den lukter som... cola eller Pepsi-aktig sak. My precious. Det er noen precious. Så da ser den smaker som cola også. Det ble gjenstår å se. Ikke lek med omvendelen nå. Vi... det lukta som Pepsi gjorde det. Ja. Så hvis det nå smaker som det... Det smakte ikke som Pepsi. Excellent. Det... det lukter nesten som erse. Ja, enda verre. Den smakte ikke cola. Jeg synes den smaker godt, det. Den smakte nesten som... den smakte som en blanding mellom erse-cola og sånn cola du får på pizza-restaurant. Det er sånn der utvannet cola, eller noe? Ja. Erse-cola er speeder for. Er det det? Du har speeder før, faktisk. Ja. Fikk en her med erse-cola, og så kjørte vi og kjørte en halvtime etterpå, så måtte vi ut og spy. Såpens? Da kom vi rett opp etterpå. Oh. Det er langt ifra den verste jeg har smakt. Langt ifra. Jeg synes den var helt grei. Jeg kunne drikke mye av den. Jeg kunne ikke drikke mye av den. Jeg kunne drikke mye av den. Jeg synes den var veldig god. Da har vi to mot to, tror jeg. Sånn. It's a tie. It's a tie, ja. Konklusjon. Erse, eller kult cola. Cola-ish, men med mer futt i, da. Ja. Den smakte også litt sånn som den colaen du lager selv på sodastreamer. Ja, sånn, ja. Sånn, ja. Sånn, ja. Smaker, jeg har ikke smakt det, men nå har jeg en annen sånn som den vil smake, da. Og så... kult raw energy. Yay! Jeg måtte i mange bare høre det. Så er det fancy front, eller noen hodeskaller og litt sånne forskjellige saker. Sånn svart i bakgrunnen og sånne hjerter og... med blomster og... så er det med sånne svarte roser, eller ikke det? Jo, jo, der er det. Ja. Litt sånn bad energy. Har du energifarge der på? Ja. Den har egentlig lukta til hva, synes jeg. Den lukter liksom battery, ja, Red Bull. Ja, den lukter battery. Den lukter gjennom den fæle drinken. Nå står borti der, sikkert. Du vet den virken. Kokosnøtten står der. Åh. Oh. Men... han fikk lyst på kokosnøtten igjen. Jeg skal gå ut og hente den nye boksen med den not so sweet... samme faen vemmel de du henter opp med, ja. Og... det er jo vondt, det er jo vondt. Søte battery. Ja. Skål! Jeg venter på BC her, da. Takk for slutten. Skål. Mm. Ikke så verst. Den er ikke jeg glad i energidrikk, da, så dette her var sånn energidrikk. Så, den litt utvannet, men en søtere versjon av battery. Ja, ja. Rett og slett. Det er sikkert. Snuter her, da. Jeg synes den ikke var skillig, ja. Jeg synes det funket. Altså, den går. Den er ikke noe jeg kunne drikke i. Det smaker bedre enn børen, i hvert fall. Det er ikke noe jeg skal kunne drikke like mye som kalt cola, men... det er sånn. Den er god. Det er sånn jeg klarer meg veldig fint uten... Det bringer tilbake minner fra når vi drakk 2-3 liter med energidrikk.
Ja. Jeg begynner å svette bare ved tanken. Sleiter i hvert fall ikke der. Jeg har en busj som går forbi her, som du ser. En vandrende buske. Ja. Levende buske. Ja. Det var egentlig det. Vi kom oss gjennom hele siden da. Utrolig nok. Vi måtte kutte to tre ganger for å spy opp det litt. Jeg forstår jo, men vi alle har overlevd da. Og du spydde ikke ellers, så. Nei, men det var faen meg. Det var nære på den første. Jeg skulle ikke ha styrt av den slanten jeg hadde igjen. Nei. Du gjorde det jo da. Ja. Syke faen. Ja. Jeg klarte å få den i meg på et vis, men... Altså, jeg prøvde å lukke nesa litt, men det hjalp ikke, det bare... Det var det jeg gikk utover hele kroppen. Ja, det var det jeg prøvde på, sorry. Er det som da du skal tenke på at dette er Fanta? Bare sånn, ta den der melonen, den der vintermelonen, bare sånn. Nå skal du drikke Fanta, så bare ikke tenke at du har den der. Sånn, dette var ikke Fanta. Åh, det er en dårlig spøk å ta på noe. Dette er sånn gøy Fanta. Bare mean trick. Prøv denne nye Fantaen som kommer ut. Det er helt kult. Ja, det tror jeg må ha spydet av veldig klart det. Jeg var sånn på... Og så var det dere som ville blande alt dette sammen, da. Ah, yes, baby. Ja, det var han som ville blande alt dette sammen. Og, ja. Da mangler vi en ting for det første. Fordi den... Så jeg... Du blir med. Holder meg utenfor det. Why? Fordi jeg har vondt i huet. Ja, men det er pluss, pluss, minus, nei. Minus. Nei, det er minus 1000 ganger, det kan du ikke overgå. Ja, men da kommer det masse pluss, da. Skal jeg hente et nytt glass, da, så... Nå har vi ikke med den ene, siden du drakk opp resten av den, da. Jeg vet ikke, jeg tar den ikke. Jeg vil ikke ta den opp, da. Tror du ikke du liker den, ja? Ja, men vi skal jo blande alt, ja. Skal du ha det også, da? Vi skal ha det, absolutt alt. Skal du ha litt oppi der, litt? Ja, nei, nå henter vi et mega, altså. Jeg har ikke med en mega. Har du hentet den andre også? Ja. Den andre også? Det var tømt ut. Bra jobba! Ja. Jo. Han smaker akkurat som den der... Saken her, altså. Ja. Luff. Ok. Ok, skal vi begynne filmene? Ok. Jeg har hentet den her. Ja, jeg begynner filmen. Ja, puff. Puff. Ok. Mix. En mix, ja. En mix. Kan hente neste boks. Nå vil jeg ikke ta alt oppi. Nå vil jeg bare lage en sånn ordentlig noe likt. Først kalt cola. Så kalt raw energy, så en peach, faktisk, ja. Hei, så på den, ja. Men ikke noe annet, siden BC slanger seg rett med svære grisen. You bastard! Jeg har mange annonser her. Litt Vimto. Vimto. Da. Nå finner jeg en sånn skikkelig sånn kul farge. Litt fanoff. Da begynner det allerede å bli litt. Og det var jeg fant av jordbær, ja, og så... Åh, oh nei. Har du ennå den der... Blink meg? No! Oi, ups. Litt mango der. Mango? Yes, baby. Oh, damn. He loves it. Åh, fytt røkeren der, sånn. Jeg bare ble nesten kvalm av å se på, egentlig. Ja, ta så lukten på dette her, da. Det lukter sterkt. Det lukter jævlig sterkt. Ja, da. Hva er det som lukter så sterkt der? Det er så sykt sterkt. Det begynte å lukte så sterkt ganske tidlig. Faktisk, så etter kultkolaen, så begynte Vimton, tror jeg det er faktisk her som begynner å lage den lukta. Hva er det han er for oss? Jeg tror jeg... Så litt fo på skatteårene. Ja. Er det god, noen? Jeg er heldig, altså. Jeg skal ikke ha... Vær snill. Takk, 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 takk. Du da? Jeg melder pass. Den nye... Ja, også, jeg er jo den med reaksjonene her i datapanelet her, så jeg må
annen at det må være han, da. Da ser vi katt tilbake under på han. Det passer akkurat veldig bra, da. Fordi dette her er katastrofalt, mener du? Katastrofalt. Katastrofe, ja. Kattepuls. Hei, katt. Ja, nei. Jesus. Altså. Greit nok, det lukta helt enormt fælt, men smaken var faktisk mye bedre. Den var faktisk det? Ja. Nei. Mm. Nei, den... Den smakte godt faktisk. Ja. Vet du det? I forhold til alt det andre, i hvert fall. Vet du at det smaker liten... Liten droppe? Hva var det? Så minus, minus, pluss, pluss. Det smakte faktisk ganske brukbart. Bare en liten skvett der å koste deg med. Altså. Der, ja. Du, lille fluffy innomhulla opp på hylla. Den var faktisk ikke sild som den lukta. Nei. Kom igjen, Vise. Den smaker mye bedre enn den lukter, og han smaker faktisk ikke så aller verst. Det hadde faktisk en fin smak. Jeg skal gi deg en liten skvett oppi, sånn som jeg ga til... Det var faktisk en fin smak på. Liten skvett. Noe sånt nå. Ok. Ah, oh, man, you big sissy. Styrt, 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 styrt! Hva var det? Hva er kokosnøtt? Ok. Det var en kokosnøtt som slo rett gjennom ånden. Det er så bra. Ja. Er det noe på do, eller? Bra. Jeg gidder ikke å kutte, så blir jeg avsluttet med han og sitter der jeg spyner. Siste ord, da? Kokosnøtt, fy, fubar. Vintermelon, fy. Fubar. Kult kolan er vel egentlig den beste av alle disse her jeg har smakt. Av alle disse her. Ja, for den beste synes jeg var ananasen. Ja, du drakk veldig godt opp. Ja, veldig fort opp, ja. Mens peachen var en av disse. Peachen, ja. Det verste er. Jeg greier ikke helt bestemme mellom... Vintermelon og den andre. Ja, nå er det vel akkurat på denne her, så er det vel kokosnøtten. Ja. Det blir jo egentlig... Så kokosnøtten og vintermelon, det er absolutt ikke noe du kan anbefale. Nei. Kanskje jeg tror jeg er ganske enige. Ja, så alle vi fire er enige om den, tenker jeg. Ja. Og tanke på alle siste drinkene. Ja, den var faktisk... Den blandingen, ja, den var jo... Den var jo ikke så ille. Sånn som forrige... Den var jo ikke så ille, men jeg fikk det slaget av kokosnøtten. Du fikk det slaget av kokosnøtten? Ja, det slo rett inn, altså. Det var som å få en kokosnøtt i huset, sier. Ja, det hadde vært en skjønn drøm i forhold. Er det noen som skal ha et sånt tromme, med sånn... Jeg bare fin. Med det så kan vi egentlig bare si takk og farvel til YouTube. Jo. Ha det. Hei, jo.